som er der, at han hadde glemt at det var Panther der. Altså, Marines med Stim rekker bare så langt. Circlings er ganske raske. Så, men som sagt, altså, vi har en litt sånn stalemate. Dette her som bare, eller egentlig ikke det vi venter på, det er det at Kari skal legge sammen en og en. Nei, altså, han kan unsiege, og så kan han A-move. Det er sånn der, han, altså han har nå en bank account mot SUP som er på 72 mineraler. Det er, i tillegg til det så driver Karo og dropper rundt omkring, så det er sånn der, det er en håpløs situasjon for SUP. Det eneste SUP har, det er disse infesterne. Altså han har en bråte med infesters, og litt banelings og links, og banelings, eller de forskjellige linksa løper frem og tilbake som en pingpongball i øverste delen av kartet, og nå beveger Karo seg utover. Yes, han så at der var unitsene til SUP posisjonert i toppen til høyre, og ser sitt snitt til å krabbe seg fremover. Vi ser nå at vi har Planetary på vei, og mest sannsynlig enda et. Samtidig så ser vi Ravens blir bygd, og det er, altså, SUP er stranda på 70 supply. Men SUP løper ned og skal rydde opp litt gas mining, ser du til? Yes. Det er, men som sagt, altså, hva kan han gjøre mot dette? Og nå ser det ut til at SUP kommer til å mure seg inne. Han går for minbasen. Oh my god, dette her kan være stort. Men Kare kommer inn fra andre siden. Og SUP, han vet at nå begynner det å se mørkt ut. Å, fine fungles. Ja, nydelige fungles der, sånn. Gjør faktisk veldig, veldig mye. Men det holder ikke. Men det er 33-170, så... Ja, 20 supply mot 170. Der kom scannen. Good game. Well played.